Hun har sunget hele livet, hun har representert Norge i Eurovision Song Contest og er nå ute med sitt fjerde album. Kristine Gulbrandsen er bare 26 år, men allerede en meget erfaren artist. Så hadde jeg trodd at denne sangen skulle gå til topps. Velkommen til oss, Kristine Gulbrandsen. Takk for det. Du ler når du ser sånne gamle klipp. Ja, jeg synes det er helt grusomt å se på seg selv. Synes du det? Ja, jeg synes det. Ja. Jeg vet ikke hvorfor, men det er noe med bare... Hvor gammel var du på det tidligste opptaket her? Kanskje jeg har kommet i tenårene en gang? Jo, jeg tror jeg var kommet der. Var du det? Ja, jeg var kanskje 13-14 år. Men jeg har jo alltid sett litt yngre ut enn deg. Åja, så du er kanskje eldre enn 26 år? Kanskje ikke eldre. Kanskje? Kanskje. Det kan vi holde det hemmelig. Det kan forbli hemmelig. Du, gratulerer med fjerde albumet. Hjertelig takk. Denne gangen litt mer, skal vi si, energisk enn tidligere. Ja, det vil absolutt sli. Si. Ja, det er nok litt mer utadvendt album enn de tidligere. Ja, hva har skjedd med deg? Eller ikke det er noe som har skjedd? Er det mer sånn helt naturlig utvikling? Jeg vet aldri. Jeg blir tryggere på meg selv. Jeg har liksom den selvtilliten jeg trenger for å kunne bli bedre. Og sånt. Så det handler egentlig bare om å få den her tryggheten og hjertet sitt i, og ha hjertet sitt med seg og stole på magefølelsen sin. Til å gå den veien. Og energien den også kommer litt med alderen. Ja, det tror jeg. Jeg var jo nødt til å beholde den med alderen, vet du. Mye har skjedd siden du ga ut den forrige platen din. Du har jobbet i mange forskjellige andre konstellasjoner, og kanskje har du måttet utsette arbeidet med denne platen siden det har tatt 4 år? Ja, det har det absolutt. Jeg har gjort Les Miserables, som var i startfasen av jobbingen med denne platen. Og det tok sin tid, og jeg gjorde i mellomkant. Jeg har gjort Mostra-spillet, som er det årlige spillet som går på Bømlo hver sommer. Og så gjorde jeg nettopp Sound & Music, som foregikk over lang tid. I Stavanger og i Haugesund. Så det har gitt meg flere strenger å spille på, og nytt møte med scenen på en annen måte. Dette her er jo store produksjoner. Veldig store. Og du går rett inn i de. Ja. Hva skal man gjøre da? Man må jo, så man får sånne tilbud, og det er liksom så utrolig flotte musikaler, som det tross alt er. Med mye sterk musikk og med gode historier, og det har vært flinke folk bak det. Og så er det klart at man sier ja til de mulighetene. Og så får man håpe på at, selv om man ikke har teatererfaringen, så får man håpe at de som styrer skuten, veileder deg på den riktige måten, og gir deg de retningslinjer du trenger for å kunne fullføre. Hva vil du si var den største utfordringen hvis du sammenligner Les Miserables med Sound & Music? Les Miserables er jo, der er det bare sang. Og da visste jeg på en måte at dette skal jeg klare. Altså, der er det på en måte bare, og, ikke bare, men det å bare bli ført riktig på scenen og ta de tingene. Men i Sound & Music så var det jo også en hel del replikker. Kanskje stygt til meg å si det, men utvasket musikal, kanskje. Og der også utfordringen Bardask var jo på scenen stort sett hele tiden, og der man må finne energien og være denne energiske Maria hele tiden, hele gjennom, og være denne oppmuntrende og positive. Gikk du tilbake og så den gamle filmen også kanskje? Og så det gjorde jeg. Julie Andrews. Det gjorde jeg, og det er klart at det er også litt sånn skrekkblandet fryd å gå inn i en sånn rolle som alle har et så sterkt forhold til, og hvordan Mal skal være sånn, og rollen skal gjøre sånn og sånn, og ikke våg å ta noen voldsomme steg utenfor den trygge rammen. Men, Det virker på meg som om det da var nærmest befriende å gå tilbake til studio og konsentrere seg om en ny plate i stedet for å gå på scenen på for eksempel Sound & Music.
Stemmer det? Ja, altså det er både og. Det er klart at det å på en måte være platartist og være soloartist, det er liksom det som ligger mitt hjerte nærmest. Og det er klart at det er... Jeg kommer hjem igjen, liksom. Der jeg føler jeg hører hjemme. Men det er, jeg stortrives på teaterscenen også. Så du sier ikke nei til en ny utfordring hvis det skulle komme noe? Nei, jeg skal jo faktisk gjøre en ny musikal nå til høsten. Faktisk oppe på Nordland Teater, som en vampyrmusikal. Er dette noe helt nytt? Dette er noe helt nytt. Og vi begynner, ja, vi begynner altså prøven i slutten av oktober. True Blood i nord. Så nå er det... Skumle ting, det kan vi snakke om senere. La oss heller ta et lite glimt tilbake til da du var i Eurovision Song Contest. Du representerte jo Norge. Voldsom virak rundt artistene som deltar der nede. Hva gjør det med en person som deg? For, altså det jeg lurer litt på, det er hvordan klarte du å legge det bak deg og få fullt fokus på din egen karriere igjen? Nei, altså det som du sier, Grand Prix er jo et sirkus. Det er litt utenfor den hverdagen man kjenner. Og det er klart at hvis ikke man har gjort noen tanker om hvordan man vil fremstå, hva man vil gjøre, og så er det klart at da blir man litt sånn kasteball mellom alle tingene som skjer der nede. Men for meg så handlet jo Alvedansen var jo en låt som var påtenkt det nye albumet. Albumet før, men og da var ikke det så vanskelig å legge det bak seg heller, for jeg visste hvilken retning jeg skulle. Og da på en måte var det bare et liten stopp på veien til det målet. Og da tenkte jeg at, ja. Hva tenkte du tirsdag kveld da Habba Habba ikke gikk videre? Du, det var jo fryktelig trist for Stella da. Absolutt, hun er jo en utrolig positiv, et stort smil hele jenten. Så jeg fikk litt vondt av henne. Men det er en hard verden vi lever i, altså. Så det er en konkurranse, og sånt skjer. Og det man må bare stole på at, eller hun må stole på at det hun gjorde var noe hun kunne stå inne for, og det har jo man fått inntrykk av. Men jeg fikk ikke sett det dessverre, jeg var og feiret bursdag med en venninne, så... Da hadde du god unnskyldning i hvert fall. Du skal synge to sanger for oss her. Titelkuttet, og så en sang til. Er det noen sånne historier bak de to sangene, kanskje? Colors? Colors, det er jo litt egentlig å si at det er titellåten. Det var kanskje feil, men det var den som inspirerte til navnet på platen. Det er en veldig fargerik plate med fokus på litt detaljer. Så også Nemoen er bare en glad låt. Rett og slett. Vi gleder oss til å høre de to sangene. Takk skal du ha, Kristine Gulbrandsen.